er i gang. Åh, Sondre Rotevold. Åh, der ser du på. Thomasen, han leder ganske så greit. Og på andre plass for øyeblikket er 214 som er gjennom mot lokal kjører egentlig. Og Sondre Lemo for Romero. Kenneth Olsen på andre plass, Levo Slottegård på trea, og start nummer 2, Søskole Jørgen Limark, Nord- og Nundalen. Sånn ble rekkefølget, og da skal vi bare få ta av vekk den din, og så skal vi starte. Morten Sommer har tommelen i været, og klart, og nå skal vi se hvem som drar det lengste strået her. 218 var det. Og det var Sondre Levåsen. Sondre Levåsen roler vår. Takk for Bergensen, og heit igjen førsteplassen. Litt kamp i rekken her, men det er sånn det skal være på Bygdrås. Det er moro. Her ser det ut som Hasle Bøstebø Vilan vil ha en ny Israel, som det ser ut. De som skal fram til start, de må være litt raskere, for det blir bare å vente. Det må kjørerne prøve å få med seg. Prøve å være litt mer på høyre og komme frem på til start. De som plukker blant biler i depoet, de venter. Bergensen ser ut som han fortsatt med start nummer 216, og Mertelsen, han leder foran NMK Gardermoen. Det gikk ikke.
Bergensen ble i andreplass. Og Levorsen og Rotegården på trea. Og Gardermoen vinner den tilbake foran Bergensen. Og han bergenseren, han heter Atle Østebø Veland. Der gikk starten. Og det ser ut som Team Rosa bilen, han hadde ikke tenkt å slippe ut av til den sjansen der. Kjører veldig bra og har en god bil, ser du ute. Og vi tar rekkefølge etter hvert som det ikke er med, så vi ser starten bra. Men det er 232. Andreas Thommessen som leder. Og start nummer... Men det ser ut som de nå sa 2.32, han vil lede ganske kraftig framover. Men det gikk jo helt ned, da. Martin Kolleten, han har innehar fortsatt... Der gikk starten, og 2.29 var veldig raskt ute. Men det er Fredrik Åkedal som ser ut som han skal dra den starten der. Han kom faktisk ut. Han spiller først og kom først. Det får være bergenseren i Mercedesen, Atle Østebø Veland, som er nummer 2. Og Fredrik Åkedal på 3. Da vil han prøve seg på alternativen. Og så må vi se da om det bærer frukter, eller hvordan dette blir. Den andre plass, når de to skal gå inn, bare det ikke blir for mye krangel. Men...
Fredrik Ågedal.